있는 애야? Petter Vettre har siden tidlig 90-tall vært en av Norges fremste utøvere på tenorsaksofon. Han har gitt ut 13 album, og Fountain of Youth, en hyllest til evig ungdom, er hans femte Spellemann-nominasjon. Det er andre gang han vinner prisen. Tusen takk. Jeg regner ikke med meg på TV nå, så jeg kan holde på litt. Jeg har... Jeg har en person som jeg vil takke, som har betydd mye for tilblivelsen av den platen her, som har vært en enorm inspirasjon, både under selve arbeidet med platen og etterpå. Den personen er også min personlige manager og presseansvarlig. Den personen driver også mitt plateselskap, skriver alle søknadene mine, og sist men ikke minst skriver og arrangerer all min musikk, og den personen er meg. Tusen takk skal jeg ha.